en dyp pust, du må finne ditt lys. Se hvordan frøet flyr av sted i en bris. La et stjerneskudd sveve ned på magisk vis. Er det bare meg? Eller var Start Darling-treningen spesielt slitsom i kveld? Åh, SS. Ja. En negativ ønskeboble! Wow! Det er som en mørk sky som passerer over oss. Og apropos mørke skyer, der er Vivica. Det er bare de aller beste ønskesamlerne som kan komme i nærheten av en negativ ønskeboble. De er utrolig farlige. Kom igjen! Stopp, Vivica! Hæ? Det er en negativ ønskeboble. Ja. Mm-hmm. Jeg vet det. Stjernestreber. Du har ikke krefter til å håndtere den. Særlig. Dere er bare sjalu fordi dere ikke har kreftene til å håndtere noen slags ønskeboble. Ok. Ta på den. Se om jeg bryr meg. Nei, ikke! Tro det eller ei. Vi vil bare ikke at du skal skade deg. Jeg kommer ikke til å skade meg. Jeg skal bevise at jeg er en kraftfull ønskeoppfyller. Hvordan? Ved å lese ønsket inni en negativ ønskeboble og gjøre det positivt. Se å lære, tapere! Au! Åh, klype. Store stjerne, er du ok? Kom deg vekk fra meg, stjernestreber! Hei! Åh, SS, negativiteten til boblen har allerede påvirket henne. Er det ikke sånn hun alltid er? Ikke morsom, Scarlett. Hva gjør vi med den greia? Vi må kvitte oss med den så fort som mulig. Ja vel, men det kommer til å kreve at vi alle samarbeider. Vent! Betyr det at jeg må være i nærheten av den ballen med negativitet? Ja, lille frøken Solskinn. Kom igjen! Sonja! Sakte! Forsiktig! Store stjerne! Så sikter dere den mot lagret der borte. På tre. En, to, tre! Perfekt! Klype. Oh, yeah! Hvordan fikk dere egentlig kreftene til å gjøre det der? Klype. Store stjerne. Dere er ikke stjernestrebere. Er dere vel? Wow. Jeg så alt sammen, jenter. Ja, det gjorde Vivica også. Jeg kan ta hånd om det. Lille Stella, du vil ikke tro hva som skjedde. De stjernestreberne kom brasende etter meg helt uten grunn. Selv om de har ekstra trening, så virker de ikke. Jeg er helt uenig med Vivica. Dere har alle utmerket dere i treningen, og jeg håper at når det er tid for at dere skal dra ned til ønskeriket, så vil den positive ønskeenergien som dere tar med tilbake redde Starland. Alt takket være dere, Star Darlings. Oh, yeah!